Ja, jeg så hvis du skulle tegne denne motoren eller pumpa eller hva det er for noe, så har jeg noen tips. Husk at nesten alt av motordeler, bildeler og alt sånt noe, det er symmetrisk. Så jeg anbefaler at du først tar et section, deler motoren på midten, og så studerer den. Ta også et par utsnitt, noen draft eller sånn, og her sånn brukte jeg det som heter unfold face. Skal vi se. Også da det er ferdig, så vil jeg studert motoren litt mer, og så vil jeg tegne på noen polylinjer som vi skal se på ganske snart. Her trekker jeg inn da et snitt. Det kom riktignok på hodet, fordi at jeg snudde vel tegningen i stad, så. Men her står det riktig. Også her har vi den polylinja. Og da tegner jeg først bare den ene sida, og så brukte jeg offset. Også autojoin. Her trekker jeg inn en konstruksjonslinje og bruker revolve. Så bare roterer jeg den rundt. For å kunne studere den litt bedre, så kan du sette på 270 grader for å studere. Da ser du litt mer inni den. Den kan du rette opp til 360 etterpå, da. Du gjør akkurat tilsvarende med det andre huset bak der. Det gitteret der er jo enkelt å tegne. Og de forskjellige boksene og de som er, det tegnes som enten bokser eller polylinjer med ekstrud. Og så avrunder vi hjørnene før vi setter det sammen.